Da skal vi spille V5, og det skal vi gjøre til Drammen. Og Stian Hallenstvedt, han skal komme med tre spalter til oss, som kanskje hjelper oss på veien. Og en trio peker seg ut for deg, Stian, i V5. En, blant andre da, 9-3 Trø Ennius, som har gjort to starter nå etter pause. Hva synes du om det vi har sett? Trø Ennius, jeg synes han startet fjoråret veldig fint. Unnskyld. Så har han vært litt sånn usikker i de to startene han har gjort i år, men i bunn og grunn så er dette en ordentlig fin hest, som jeg vet Tengstadreid har litt tanker om, så at han kommer til å gjøre et bra løp, og han må slåss i toppen, det føler jeg meg ganske trygg på. Men jeg tviler på at han på en måte bruker han mye i dette løpet. Jeg tror han kjører frem på utsiden om det blir galt på startsiden, så avhengig av litt klaff med posisjonene, det må han ha. En som er veldig i form, det er denne 11 Stjernebjørn som galopperer på utsiden av lederhesten her i et amatørløp sist. Bjørn Duestad kjørte, satt med full kontroll, og så skulle proppene ut, og det er jo til å skjønne, men hesten skjønte ikke noe av det, og han stakk og reiste i galopp, men hesten har toppform, 11 Stjernebjørn, som jeg føler er en seierskandidat. 8 Tussegutt, om han legger godviljen til eller om han funker som best for dagen, så er kanskje per nå det den beste hesten i løpet. Så 8, 9, 11, det føler jeg er en trio som har en bra sjans til å gjøre opp, så jeg står på de tre. Ja, ny trio i avdeling nummer 3 fra Hallenstvedt, og 2 ID Master of Speed vant sist til 22 ganger pengene. Ja, i samløp var Live Nuby ute, Marne Øye kjørte den. Vi skal se på løpet. ID Master of Speed var det meste hesten i løpet. ID Nuby følger nærmest lederhesten her, og så kommer ID Master of Speed og avgjør opp under mål. Veldig sterkt, sporet er bra. Skal hun vinne igjen, så er vi nok avhengig av at Silje Hogner er litt mer offensiv enn sist, men oppløpet på Klosterskogen er langt, og hun avgjorde siste biten, så hun må klinke til litt. Da tror jeg ID Master of Speed har en god mulighet. En Royal Unibrew er på nå veldig lite spilt. Det er den her som har gjort to veldig gode løp den de to siste startene, og har full form, står fint til i innerspor, og jeg innbiller meg at denne hesten er ganske bra fra start, så den har et fint løp på papiret, så jeg er spent på nummer 11, Greed, som har hatt en liten pause, kan en del, og Jens Christian Brenne har fin form på stallhesten, så den er aktuell. 1, 2, 11, det tror jeg står. Vi skal avslutte med en banker, i hvert fall hvis vi skal ta rygg på Stian, og det er Joe Hooley, Lars Fredrik Kolle. Det er en vinner, sier du. Ja, det tror jeg er en vinner. Han bør ha en veldig bra mulighet. Det er en hest som er god nok til å være med på lørdagene, som han var på Leangen her i sitt siste løp. Umatikaya, som vant løpet, stikker runden igjen frem på utsiden senere tett. Da blir Joe Hooley med i tredje spor, som han blir alene. Og der ute går han og tøffer og går. Han fikk et veldig tøft løp med tredje spor i to svinger. Via tredje spor rundt den siste svingen her i fint driv, så ble det litt for mye. Så blir det galopp dessverre for Joe Hooley, som gjorde egentlig et toppløp. Feiler som godtgående mot veldig gode hester i det løpet, så han møter ikke nærheten av slike hester nå. Jeg antar han får overta tidlig om mot formodning noen skulle løse veldig bra på innsiden, så toppsjans for Joe Hooley, som normalt skal vinne et slikt løp. Tre i første, tre i tredje, banker i siste. Hvor mye trenger vi å strø på i de to øvrige løpet? Det spørs litt. Vi må se varminger. Det er urutinerte hester i V5-2, to Cuba vindkula. Om hun funker og går feilfritt, så er det klart at favoritten har en bra sjanse, men full volt og spor 2, det bør absolutt ikke gå. Der føler jeg vi har mye å hente varmingsmessig med å følge Rikstoto direkte og sendingen der. Når det gjelder V5-4, så ser jeg at to Wiki Waiting har veldig mye spill per nå. Fin spor, god kusk og en ganske god hest i grunnlaget, så normalt en ok sjanse, men jeg stoler ikke helt på henne. Tre Master Joshua har toppform, og det er flere andre ok hester med i løpet, så jeg skal prøve å gardere litt der, men skal man spille billig, så er 2-3 løsningen på V5-4. Bra. Da har vi et godt overblikk, Stian. Takk skal du ha for dine vurderinger. Med det så ønsker vi alle spillere lykke til.